What's up, guys? It's Andrew Game here, and welcome back to a new video on my channel. Today, I'm bringing you guys some Call of Duty Modern Warfare 2v2 alpha gameplay. I was gonna supposed to make this video a little bit earlier, but I was basically just too lazy to make it, and I've been with some friends, and I didn't have too much time, you know. Gotta be a little bit social and shit. But I'm uploading this now. I thought it was better than late than ever. As you guys can see, this gameplay is taken directly from my live stream. I live stream live on Twitch, Andrew_Game3ing. I'm probably live right now on Twitch as you're watching this video. I usually live stream almost every day, so be sure to go to my Twitch and hit that follow button and also turn on notifications so you know when I'm live. This is some of the best 2v2 gameplay I managed to get during this one live stream I had the alpha weekend. So I hope you guys enjoy this. In my opinion, I didn't really like 2v2 alpha. I wasn't really feeling it. I didn't have too good of a time and didn't have too fun, if you know what I'm saying. But that's just my opinion. I know a lot of my friends had fun and everything like that, but basically this was my cup of tea, basically. But let's see, the beta is in like a few days or like 16 days or something. So we'll try it out then and see if I'm gonna play it. Or bite, I mean, but we'll see what happened. But I didn't really feel the 2v2 alpha, so hope you guys will enjoy the gameplay in the background. And peace out, have a good day, man. I'm up back, still here. Yeah, that was 100 to die. I don't think so, bitch. I love this section, man. Come see. Både de er når man har en sniper. Ja, ass. Tasha fra Battlefield. Hitta han ene. Han ene er på høyre siden. Ja, hitta han. Han ene er... Ja, du ser han. Han andre er low. Hvor er han? Jeg vet ikke. Nei, det vet du. Jeg hittet han en gang, så forsvant han. Ja, hvor hittet du han da? Jeg vet da, fuck it. Nå, helt i spawn, helt på starten. Ta flagget da, Nim, hore. Stakar, han visste ikke hva han skulle gjøre med livet sitt. Tingen var, jeg hadde mer HP enn han, så jeg trengte ikke å ta flagget, fordi hvis han ikke hadde tatt, så hadde jeg vunnet. Hittet han ene på venstre siden, han hittet meg også. Hittet meg jævlig mye også. Altså, han er oppe, han er oppe. Nei, han er den høyre siden, nede der hvor de gameplays da. Nice. Oh my god, I'm fucking nasty with it, oh man. Yo, når ble jeg så nasty på Modern Warfare? Det skjedde i løpet av natta, ass. Det er en runde til. Åh gud, hvordan er det her? Er det full auto, eller? Mest sannsynlig. Jeg ble flashbanget, de står i spawn. Hittet han ene. På... Nice. Ja, han er på... Nader. Jeg nader han. Det er nadbang again. Tok han. Nice. Han drar på høyre siden, nader tror jeg. Han er bak deg. Oppe. Han kommer på høyre siden. Han er der, du ser han. Bro. Jeg tror han hoppet han min. Det er så lang tid også for å sikte med den dritten. Ja. Ja, bare RPG også. Han er på høyre siden. Nei, venstre mener jeg.
Jeg er dritlov, jeg har 10 HP. Jeg prøver å høre hvor han er. Han er nok bak seg i spawn, tror jeg. Han er på trappa, jeg har fått han til spawn aimet mitt. Se på det der, Andrew, hva faen? Jeg skal ikke lyve, jeg tror det her er første gang jeg har fått 10 kills på Modern Warfare. Det er ikke tre, jeg har fått ikke en sånn secondary. Sexy da. Åh, det er Pine, bro, din jævel. Ingen venstre. Åh, oh, han er høyre, han er høyre, jeg vet på om jeg traff han. Bra! Mary Perry! Jeg tror jeg hittet, ærlig. Jeg knerta begge to, ass. Egentlig, det var long bra at jeg fant ut at ingen løp til høyre. Venstre, mener du. Hvorfor går du samme side som han? Har du... Er du retard? Du spånet på venstre. Du spånet venstre. Åh, han er på høyre sida. Da var jeg drept han mista. På final. Han andre er mid. Oh my god! Er det din... Oh my god. Bro, det går ikke an å se folk da. Se på han kommer flere seg med trærne. Ja, men hvorfor får vi LM? Åh, oh, det er Rampart. Bro, vi har... Kan vi bruke grenaden og gra? Ja. Nei, vet du hva? Hvordan? Du tar trekant. Åh, din bitch. Oh my god, den poppa for mye, ass. Hvor er han siste, vet du? Nei. Ja, det vet jeg. Oh my god! Vet du, kunne man faktisk bruke den? Ja. Du har ett skudd. Du holder inn trekant. Herlig, jeg skal YouTube de her folk der. Det er trafikk. Jeg er fast på høyre. Oh my god, venstre sida. Faen, du vet hvor nærme vi var å krekke den ned i grøy, eller? Ja. Han er hit da. Oh my... Du er så syk gøy. Faen, jeg har blitt god på det her, jo. Nå begynner jeg å... Jeg mener, jeg hater fortsatt 2v2, men jeg føler jeg begynner å bli god. Oh my god. Og vi har Digo da, det er bra. Jeg sjekker om de går venstre. En klar venstre, hit da. En går venstre. Han rusher høyre. Hit på han, en på venstre. Ja. Jeg har ikke å skyte han der, sengen. Nei, jeg hit Balkan, og så... Altså, du så skuddet mitt komme der. Den der shotgunnen der synes jeg er litt sexy. Nå spawner du på venstre, husk på det. Åh! Han sto AFK. Den andre er venstre. Hittet en gang. Han løper til deg. Nå, han er rett der, rett der. Jeg vet ikke hva han drepte av det. Jeg håper jeg drepte av med granaten. Jeg drepte av med granaten! Det kommer ikke killcam. Bro, det kommer ikke killcam med granater, har du merket det? Da må jeg ha drept av med granater, fordi det samme skjedde med deg i sted. Hittet han ene venstre en gang, og hittet meg. Tok han? Åh. Og det er bare en, ja. Han rage quitte han også. 11 damage og 2 kills, og du har 700 damage og 9 kills, liksom. Du, what the fuck? Du lyst må du kikke. Yo! Thank you for subscribing, also comment something nice, and yeah, I'll see you next video. Peace out, bro.